Yes. Da er vi kommet til 8. august. Jeg skal ut og prøve meg på sjøørreten igjen nå. Første gang på veldig, veldig lenge. Det har skjedd veldig mye i sommer. Familiært og ja, venner. Det har vært mye bryllup og sykdom. Og det har vært masse greier, så fisking har dessverre blitt nedprioritert, altså. Skal jeg i det hele tatt ha mulighet til å få fiske litt, så må jeg bare stikke ned på en lokal spot. Og da blir det Åtangen, rett og slett, fordi der kan jeg parkere og bare gå 20 meter, så er jeg på plass. Så det som er veldig kult, ja, det er at veldig ofte så har jeg suksess på de forholdene her, når jeg er på Åtangen. Veldig sterk vind. Jeg har erfaring med at da kommer fisken tett på land. Spesielt i en bukt, men jo for så vidt på stranda også. Så yes. Denne gleder meg litt nå når jeg kom. Jeg var litt usikker på om jeg skulle ta turen, eller om jeg bare skulle sette meg på PC-en og spille litt med noen kompiser. Stian ville jo det. Men jeg tenkte at jeg må bare benytte sjansen. Det er ikke hver dag jeg har mulighet til å komme ut. Nei, det blir så superdig å begynne å fiske sjøret nå, altså. Da setter vi i gang. Yes! Da gleder jeg meg. I dag begynner jeg med en liten kutling. I dag kan vi få fisk. Så deilig med høst, altså. Det er litt kjølig å ha på meg jakke og digg. Sånn. Første kast. Første kast siden mai, nei, juni, et eller annet. Nei, vi hadde vel en tur til juni til Strålmen. Det var siste turen etter sjøret. Vi ser hvordan det går. Her pleier det å være en plass som gir utdeling. Fine forhold nå. Litt sidevind. Føler meg litt som en nybegynner, vet du, når jeg ikke fisket på noen måneder. Der sitter den! Hohoho, det er fin den også! Her er fin den! Så gøy! Det er en sjøørret! Det er en fin sjøørret! Oi, oi, oi! Åh! Oi, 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 oi! Oi, oi, den drar godt! Det er 1,5 kilos der. Jeg tror det. 1,5 kilo. Oi, oi, oi! Første kastet! Første kastet! På 2-3 måneder nå! Så konge, ass! Så konge, ass! Nå gjelder det at tunga er rett i munnen. Må jeg bare ha et kamera her. Oi, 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 oi! Oi, oi, oi! Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Det er vel faktisk den første sjøørreten jeg kjører på den nye jeg har i sanga. Jeg har fått annen fisk på den, men det er deilig. Se på den fisken. Se på den fisken. Se på den fisken. Det er gøy. Det er gøy. Se på den fisken. Hva skal vi ha?
Skal vi se. Deilig altså. Første kast. Nye hardystanga. Oi, der gikk den. Den ville ikke i hoven. Den ville ikke i hoven, nei. Kom her, ja. Kom. Snitt han og der greier, vet du. Ja da! Flott kjøret, altså. Kilos kjøret. Yes! Yes! Takk for at dere følger med, ass. Dritkult. Nå er det bare for å kaste ut igjen, da. Det kan være flere. Jeg håper det blir god lyd nå. Jeg har kjøpt meg en ny sånn røde mic. Når liksom, det er første kastet på lenge og sånn, og når du får fisk da, det er liksom... Det er litt ekstra morsomt det. Da pangstarter du sesongen. Oi, der sitter den! Oi, det her kan være hva som helst. Oi, jeg tror det er en liten kjøret. Skal vi se. Det her kan være hva som helst. Det er en liten kjøret. Kjøret nummer to. Veldig liten. Da må du få fort ut igjen. Se på den. Den var liten. Nå må vi gå. Kjøret nummer to, det. Her var den etter. Helt inn i tangkanten her. Flott fisk. Å, det var dritkult. Det var dritkult. Jeg håper jeg tatt med meg påsene, da. Hæ? Det er typisk. Jeg har alltid med meg søppelpåse. I dag hadde jeg ikke. Da får jeg fisk. Det er litt sur, da. Ikke bare sånn svave, det er jo ofte sånn det er, altså. Upright, weighted down with stone. Takk for turen av dere. Jeg håper vi ser mer i høst. Det har egentlig vært litt sånn nedfor i det siste og ikke hatt et event å lage film. Det har vært så mye som har skjedd på hjemmebane, både positive og negative ting. Så det har vært litt sånn der, har ikke hatt event å komme meg ut og heller ikke til å lage film egentlig. Jeg sitter på en del materiale fra sommeren når vi fisket laks som jeg skulle lage film av, men jeg har liksom vært... Har ikke hatt ork. Vært litt nedfor. Så det var sinnssykt digg å komme seg ut i dag og få fisk på første kast. Det var liksom akkurat som om noen bare prøvde å pushe meg i gang igjen, så... Jeg gleder meg til fortsettelsen, og takk for at du følger med, det setter jeg utrolig pris på. Det er hyggelig at det er noen som vil se på. Så vi snakkes senere i høst. Ha det godt. A state of mind always takes away.